I denne videoen her skal vi vise hvordan vi kan regne ut determinanten, finne den transponerte matrisen og å finne inversmatrisen. La oss begynne med å legge inn denne matrisen. Det tar jeg litt kjapt her. For mer detaljert forklaring av hvordan du legger inn en matrise på kalkulator, klikk på linken her. Den matrisen vi har lagt inn nå heter matrise A. Nå skal vi regne ut determinanten til denne matrisen. Nå skal vi finne den transponerte til denne matrisen A. Nå skal vi finne den inverse til matrisen A. Vi kan teste ut om vi har funnet riktig invers ved å multiplisere A og A-invers. Hvis vi får identitetsmatrisen, det vil si bare endre langs diagonalen og nuller ellers, betyr det at vi har funnet riktig invers.